En februarmorgen på Andenes skipper Torvold og de andre kystfiskerne på vei på jobb. Torsken har kommet, og en lang dag på havet venter snurrevabåtene, nesten uansett vind og vær. Klokken 16:30, og det kuling her på Andenes, når karene ombord på Carl Wilhelm gjør seg klar for et nytt tokt med snurrevabåt. Det skal bli spennende, både å se hvordan det er å fiske i dette været, og hvordan det blir nok i løpet av dagen. I Veavågen på Karmøy har Albert Ferkingstad og båten Hopvåg fått en tilleggskvote på makrell. Dermed må dorgene rigges på nytt, før han kan dra vestover i Nordsjø igjen. På Veiholmen på Smøla bruker tur i Kvammen morgentimene til å rydde i naustet og gjøre det trivelig for orbu-gjestene. Deretter skal båten gjøres klar til breiflabbfiske. For ektemannen Anton Kristiansen må gjøre unna formiddagens siste tur med fergen før de skal ut og trekke breiflabbgarn. Lenge før det lysner av dag, snurrevafiskerne fra Andenes på vei mot fiskefeltene vest for Andøya. Som en av våre fremste snurrevafiskere skipper Torvold opptatt av å utnytte hvert minutt av de korte februardagene. Har du tro på dette her i dag med den vinden og det hele? Ja, altså, det er hver dag vi går på havet, så har vi god tro for at det skal bli en god dag. Han jo litt vind i dag, men han jo blæst fra land, så nå kan vi ta sterkere vind enn når han ytterligere. Blir det mer og mer torsk for hver dag som går nå på denne tiden her? Eller? Ja, det skal jo bli mer og mer torsk framover. Ja, for dette hovedinnsiget som skal ende i Lofoten, det passerer vel her hos dere? Ja. Ja, ja da, på disse tider. Ja da, fisken som skal til Lofoten passerer vi her, og en del av den fisken som ikke skal til Lofoten, eller som ikke går til Lofoten, blir jo stående her og gyte i området her. Selv om det helt i begynnelsen av februar, det en forventningsfull gjeng som har en rolig morgenkaffe på vei mot feltet. For snart starter en 12-14 timers lang og hard arbeidsdag ute på havet. Veiholmen på Smøla har gjennom alle år vært et av de største fiskeværene i Sør-Norge. Her, lengst nordvest på Mørekysten, har havet alltid vært eneste levevei. Men i dag har nok turismen overtatt mye av det gamle været. Turi og Anton holder i midlertid fiskeritradisjonene ved like, selv om de bare driver på deltidsbasis. Du, hva dette for noe? Storslalomløype? Ja, det mye jernstenger da, som står oppe på det. Ja, det var ikke måte på det. Kan si det, vet du, at det siste Gud skapte når skapte verden, det var Smøla. Og da ristet han på fingrene. Og så ble man slengt utover et land. Utover, og så ble det mye grunner og boer og havskjær. Jeg ser ut gjennom her. Her burde du ha kjørt. Jeg burde du ha kjørt før. Ja, her må du være kjent, ja. Ja. Er det langt ute dere holder på, eller hvordan fisker man breiflab? Nei, du, vi driver på samme, hva skal jeg si, det marginale feltet. Da. Det er mange som driver, vet du, men vi driver helt opp i fjørestengene rett utover. Så går vi på verandaen på huset vårt, så ser vi blåsand. Er dere alene nå fra Veiholmen, Turi? Det er ikke mange, men vi er noen få til, ja. Akkurat.
som driver på brei flabb eller på... Er det stort sett det det går på nå om sommeren? Nei, ja, det jo litt lyr og litt forskjellige feskesorter da. Men, ja, så de har litt kombinasjon, de som heltidsfeskere da. Ja. Hvor vi skal hende nå da? Nei, nå det rett borti her. Vi har, har ni lenker stående med 200 gang. Fordelt på 200 gang, så vi må begynne på en ende. Det får være med I går, vel? Nå det tydelig at alle båtene her I området, Veavågen og Åkra, legger ut samtidig. Og Karen har snakket sammen, så alle sammen nå på vei nord-vestover mot Osebergfeltet. Her et ganske stort miljø her på Karmøy for akkurat dette med makreldogging, ikke det? Jo, det tradisjonell. Tradisjoner langt tilbake I tiden. Jeg har holdt på over 30 år selv. Ser du det? Ja. Ja. Så det rett og slett et type fiskeri som har vært drevet her I alle år, det altså? Ja, før det var jo herpingen der de var på grunn. Ja, riktig. Det var løpet til dagen en eller annen gang for 30-40 år siden. Men nå leverer dere ferskt, så du nødt til å fylle båten. Du nå kommer deg til land forholdsvis fort, ikke det? Man kan det jobbe I to døgn. Du kan klare to døgn før du leverer. Ja. For Albert og de andre makrellfiskerne fra Karmøy blir det en lang vei til feltet. De store makrellforekomstene befinner seg rundt Osebergfeltet, så vi har en tur på 100 nautiske mil foran oss, I nordavindskuling og stampesjø. Havet vest for Andenes Tovold fremme ved sine faste plasser. Og karene gjør klar snurreva-posen til første set. Nå setter vi et par blåser her I enden av dette tøyet, og så et blinkende lys, vi skal finne det igjen. Og så skal vi gå ut nå en line på 1700 meters lengde, før vi setter selve noten. Hvor djupt synker han nå, Tor? Ja, det regner at jeg skal komme ned på ca. 300 meter. Ca. 300 der? Ja. Og da ligger han på bånd? Da ligger han på bånd. Og så skal det vinkes? Så dreier vi han opp bakken. Ja. Når vinkene starter, stiger spenningen ombord på Carl Wilhelm. Karene har høye ambisjoner og forventninger. 1000 kilo per hal skal til for å være fornøyd. Det seg som slår seg til igjen? Ja. Årsaken det at vi kommer ikke ned I bakken. Og du kommer ikke djupt nok ned? Ja. Ja, det så mye strøm ned. Det sikkert mye strøm ned I havet. Det blir mye seg I dette første halet. Det greit nok, siden det fritt fiske på seien. Likevel vil Thor dra lenger ut for å finne torsken, som nå skal være på vei sørover. Samtidig må notposen repareres, og alt gjøres klart til et nytt sett. For tid fisk, og fisk penger. Etter 10 timers kjøring gjennom hele natten Hopvåg fremme på Osebergfeltet. Her skal de store makrellstimene befinne seg.
og de 8 automatorgene må i sjøen så raskt som mulig. 35 000 kilo ekstra kvoten Albert Ferkingstad har fått, og vi må levere om vel et døgn. Så vi kommer til 6-tiden om morgenen, og etter en hel natt, 8-10 timer i stampesjø, med soving på briskene, så er vi nødt til å ha det skivet. For det er noe med dette her, at spiser man ikke, holder man ikke måltid skikkelig. Og det gynger og dunker og herjer på, sånn som det gjør her ombord. Så ligger sjøsuken på lur hele tiden. Ta oss skivet til frokost før vi begynner å hekte av makrellen der ute, tror jeg. Fantastisk flotte, store makreller. Og det er jo de karrene jeg er ute etter. Det er disse du er ute etter! Ja, denne her. Vi får deg også, de som er enda større. Og de som er enda større! Starter du opp hele batteriet nå? Nå går jeg lotter, ja. Nå har vi altså satt i gang alle 8 dogene. Og nå hagler det makrell alle steder. Og så hamner de nedi her i surfet. Ja. Ja. Der nede er det en liten kuldegrad eller to her, kanskje? Ja. Eller der omkring. Det er bare makrell du får. Her går ikke noe annet i havet nå. Nei, det er mest 100% det. Jeg tror vi har fått en hestmakrell og en sild av og til, men det er sjelden. Ja, for er det sånn at når makrell er her, så er det ingenting annet? Den overtar hele... Fortrenger alt, ja. Hvis det fortsetter er sånn, hvor tid har du fylt opp dette her? Nei, nå holder jeg på til kveld. Ja. Vest for Veiholmen er Turi og Anton fremme ved den første bøyen. Og de er klar til å trekke det første av 200 breiflabgarn. Oi, oi. Hun bruker ikke den der til noe annet. Hun er det, ja. Jeg tror ikke jeg tror du er gift med en som gikk rundt med sånn her. Hun har ekspedert mange, skal du høre. Til breiflabbhimmel, for det sier jeg ikke. Det er ganske store masker på disse breiflabbgarnene. Det er faktisk... Det er bare store fisker som går i. Så, sånn sett så er det nok så rene garn, tydeligvis. Ja, det er ikke mye annet. Det er breiflam som går i, og ikke så mye annet. Det er ikke så mye annet, nei. Hva er det? Pigvar? Pigvar. Dette er nok av det dyreste du kan... Ja, det er verske. Det er fin masse. Det er det. Fisk her. Det er jo litt rart, Ture. Det er ikke mange årene siden det var en ufisk, siden folk ikke ville ha det ombord i båtene sine. De hiva den ombord, ja, men han kom nesten ikke ombord i båtene, for han bare skar den. Bare skar han av på ripen, ja. Det var en ufisk, og det sier jo de gamle fiskere nå. Nei, liker ikke. De vil ikke ha den, nei. Harald Anton, han er mest vitt at den er hel og etter den, da. Sier du det? Han synes ikke det er noe særlig der, da. Nei. Men vi synes det er godt, da. Ja. Det beste vi får. Selv om det er greie blandingsfangster de får ombord på Carl Wilhelm, her ute på kanten, har Thorvold større krav. Derfor drar han østover igjen, på jakt etter de store torskefangstene. Du kjører innover igjen, Thor. Hvorfor det her, holdt du på å si? Nei, altså, den strømmen som vi hadde i morges, det har spakene, så det er til muligheten er større for å få fangst lenger inn.
Men jeg legger jo merke til at du... Det innsats over fiskingen her ombord. Det, du har redskap I skuen fra gry til om morgenen til på kvelden. Ja, det vårt motto. Det alltid bruk I sjøen. Vi, man kan jo gjøre mange dårlige hal, men får du noe god innimellom, så... Nei, vi satser fra morgen til kveld, og det stort sett alle snurrer på båtene I området her. Vi kletter på samme måte. Jobber på den måten, ja. Ja, nå har vi fått oss noen tusen kilo allerede her ute, så noen skikkelig hal her inne, så blir det vel etter hvert en dagsfangst du tar det. Ja da, vi satser på det, at vi skal få en dags. Vi må ikke bli den dårligste fangsten I år. Også her på feltene, nærmere Andøya, blir det brukbar fangster. Men som landets fremste torskefisker, ikke Tovold helt fornøyd. Men det blir bedre, blir vi forsikret om. Kanskje allerede I morgen. Nå har vi holdt på her, like sør på Osbergfeltet, I 3,5 timer. Og det har vært eventyrlige fiskeforhold på makrellfeltene her. Skipperen påstår at vi har bort til 15 tonn, det vil si at vi fisker en 4 tonn I timen. Så det nesten ikke til å tro hva vi kan ta opp på Dorger, men det så mye fisk som det her. Autodorging et fascinerende fiske. Dorgene blir automatisk sluppet ut og dratt inn ved hjelp av et innfløkssystem av sneller og tromler. En trakt drar fisken av kroken, og makrellen renner ned I lasterommet, uten at mannskapet har tatt I en eneste fisk. Og med så mye fin makrell lett tilgjengelig, blir det selvsagt også makrell til lunsj. Er dette noe dere har ofte ombord? Nei. Det med steik her. Akkurat. Ja, det kokte, det sjeldent. Men sånn, makrell nå, det det helt rette. Ja, det jo ikke et kvart å stise I en sum de har. Nei, nemlig. Ante fri og ingen fare. De enorme mengdene makrell her på Osebergfeltet har trukket til seg båter fra hele landet. Båter fra Sørlandet, båter fra Vestlandet og Nord-Norge. Noen som dorger, og noen som kaster minot. Ja, hele havet lever av stor og godt betalt makrell. Vi fullastet enn vi nå. Det går vel ikke an å være? Gjør det? Nei, da må vi fylle på kassene på dekket. Og nå renner sjøen rett og slett inn på dekket her. Og vi ligger så lavt som det mulig å komme. Dette rett og slett den største eventyrdagen du har hatt på makrellfiske gjennom et langt liv? Ja, det nok det meste vi har hatt med I dag. Du har aldri fisket så mye på en dag? Nei, jeg fisker over 30 år. Sier du det, ja. Du gleder deg til å selge den her. Ja. Ja. Utenfor Veiholmen Breiflabb-fisket kommet godt I gang for Turi og Anton. Breiflabbene står ikke tett, men med 200 garn blir det en bra dagsfangst likevel. Lenger det på noe her. Lupus piscatorius. Det den heter, ja. Lupus ulv på latin. Vi bergensere blir ofte sammenlignet med kjeften her. Ja, 10-12 kilo vel denne.
Men det jo rett og slett bare bakerste delen her som ble brukt på breiflaben. Resten, mesteparten, faktisk bare hodet. Du har, Anton, vært inne på at det kanskje burde vært regulert breiflabfiske etter hvert. Det har vært tatt ut litt breiflab langs kysten nå en stund. Det er også for hard beskatning. Det merket vi på de årene vi holdt på. Faktisk så gjennomsnittsstørrelsen på fisken har vært mindre, og volumet og antall fisk går ned. Så antall garndøgn er for mange, for å si det likt. Akkurat. Så det du sier, det rett og slett at det burde vært en regulering på mengde? Eller? Harere, lenge fredningstid og mindre garn, rett og slett. For jeg gir så fiskene seg til fattig mann, den som driver med det. Akkurat. Oi, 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 oi. Her kommer tyskerne sitt fiskebruk. Det jo med ang på, det jo fra i dag, dette her. Å, du flette til. Det bifångster, vet du. Du sier at tyskerne må fisk der og der, ser vi. Så selger vi pilkene at de vannet på. Nei, jeg er ikke det. Dette er det mest dagligdags. Så det er litt plunder og heff her også, men... De legger igjen så mye peng til europeiske fisketurister at vi tar dem med. Det har ikke noe å si. Det var rett. Det var dagens fangst. Og den er du vel stort sett fornøyd med, ikke du det? Ja, det var i overkant her. Så, det var det, ja. Det var bedre enn du trodde. Bare jeg trodde i dag, ja. Ja. Så likast tida er nå igjen da, vet du, på sommeren. Så det er jo juli og august, det er beste måneden. Så jeg skriver jo bare juni igjen, jo. Ser du det? Så det blir bedre utover bedre fiskere utover sommeren, tror du på? Ja, det bruker å være det. Ja. På vei inn må breiflaben klargjøres for levering. Turi og Anton har kontakt med fiskebruket, som har gitt instruksjoner om hvordan kundene vil ha fisken. Vi har snakket med fiskebruket nå, og nå fikk vi kontrabeskjed at nå ville han ha hala. Så da må vi skjærheve. Skjærer du av hodene? Men det betyr jo at det må være en mye dyrere pris bare for halen. Enn... Ja. Ja da, det er det, vet du. Så det blir en annen pris for halen. Ja, så dere sitter igjen med like mye om dere skjærer av halve fisken. For hodet er jo halve fisken. Det er jo det, vet du. Så det. Dette er jo selve delikatessen. Noe av det flotteste fisken man kan få. Selve da halen på en breiflab. Aldeles nydelig, men også forholdsvis dyr fisk. Da får dere for en sånn hale. 70 kroner kiloen får vi nå. 70 kroner? 70 kroner, ja. Så må vi vel gange det med 2 eller 3 eller noe sånt før de er i butikken til oss, ja, til oss andre. I hvert fall 3, ja. I hvert fall 3. Ja. I dag har altså Tor valgt å gå en 20 nautiske mil vestover i havet for å få litt mer og større fisk. Og det er helt fantastisk, de flotte fangster vi er i ferd med å få langt her ute. Kan dere få noen kroner for disse her? Ja, vi har 28,50. 28 kilo, ja. Ja, for den over 5 kilo. Da har vi fisket for en 75-80,000 allerede i dag, ja? Ja, for de halene vi har gjort nå. Ja. Ja. Så har vi resten av dagen igjen. Ja, det sier 80,000 kroner. Før frokost. Det må sies å være veldig, veldig bra. Det blir i det hele tatt en stor dag for karene på Carl Wilhelm og for Tor Wold. En dag som avsluttes med full klaff i det siste kastet. 5 sekker i et hal. Med så store fangster blir det også en hektisk sløyejobb for mannskapet. Turen tilbake til Andenes blir så langt fra noen hvileperiode. En jobb mannskapet i midlertid gjør med glede. Vi trodde vi var ferdige for dagen. Vi trodde at vi var på veien igjen, men plutselig måtte du sette. Hva var det som fikk deg til det?
det enkelte felt så får du ikke fisk når det blir mørkt. Og der som vi var og fisket, og det begynte å bli skjømmes, så tok jeg en sjanse å gå på et plass som jeg vet av og til så får du fisk når det blir mørkt. Og det klaffer jo godt denne gangen, vil jeg jo si. Ja, et hal med 5 sekker er jo rekord for disse dagene vi har vært her i dag. Så det må være bra, bra hal. Det er et alminnelig bra hal. Vi er veldig godt fornøyd med det, og en fin avslutning på dagen. Etter en lang dag på havet er det bare levering og oppgjør som gjenstår for snurrebarfiskerne fra Andenes. Og akkurat denne dagen leverer de fangsten godt slitne, men vel fornøyd. På mottaket her på Andenes blir nå fisken vår sortert. Og det morsomme er at uren den sender sørover til folk her i landet. Hysen den går til England og skal brukes til fish and chips. Seien skal saltes og sendes til Brasil, mens torsken blir til klippfisk og skal sendes til Portugal og Spania og lande ned ved Middelhavet. Med andre ord, fisken vår skal spres utover mer eller mindre hele verden. Etter 10 nye timer er Albert Ferkingstad tilbake på Karmøy og klar for levering på Skude Fryseri. Hit kommer de fleste makrelldoggene fra Osebergfeltet, og alle har fått fine fangster. Med så mange båter og så store fangster blir det kø ved kaien i Skudeneshavn. Dermed rekker vi et speilegg og noen skiver mens vi venter. Her på fryseriet er japanske oppkjøpere på plass for å by på makrell, og de er nøye med å kontrollere kvaliteten. Deretter blir makrell pakket og sendt videre jorden rundt til japanske middagsbord. For Turi og Anton er det helt avgjørende at Veiholmen har beholdt sitt fiskemottak. For nedlagte mottak betyr ofte slutten for kystfiskere. Men her holder mottaket liv i fiskeriene. Nå gjenstår bare dagens oppgjør, før breiflabben skal sendes videre til Spania. Vi drar også innom restauranten på Veiholmen med noen haler. Så blir det kanskje middag på oss i dag også. Vi danser oss på Veiholmen.